40. 4 høyre. 150. 4. 4. Ja. 4 venstre, 93. 100. 3 høyre, hold inne. 3 høyre, venstre. 40. 3 høyre, hold midt over krø. 40. 3 venstre. Kort 4 høyre. 3 venstre. Krø 10, 3 høyre. 10 for 3, hold inne over krø. Helt kort 5 venstre. 40. 6 høyre, over krø. 1, 60. 5 høyre. 40. 3 venstre, åpne 9 for 2. 4 høyre. 50. 4 venstre. 3 høyre. 60. 3 høyre. 50. 4, 5 venstre. 40, 4 høyre, 6 venstre, 40, 4 høyre, 3 venstre, hold inn i, 4 høyre langt, halvlangt, 80, kort 5 høyre, til kort 5 venstre, 40, trippel varning, hold høyre over krø, 50, 1 venstre, trippel, hold inn til over krav tro, 1 høyre. 1 i 5 venstre, 100. 4 venstre, hold inne i kort 5 høyre. 5 venstre, 4 høyre. 5 høyre. 5 høyre, få på. Kort 4 venstre, 6 høyre. 100, og 10. 4 venstre, åpne rype 4, hold inne over krøp. 4 høyre, åpne lang dype, kort 6. Stiges over 150. 5 venstre, åpner halvlang dype, kort 5. 4 høyre over krøp, åpner 40. 6 venstre, grøn 100. 4 venstre. 2 høyre. 3, 4 venstre over krøn. Hold inne. 12 midt over krøn. Ned 200. 5 venstre halvlang. 60. Kort 5 høyre. 6 venstre. Dobbelvarning, bro. 6 høyre. 150. 5 venstre. Til 2 høyre. Til 2 venstre. Åpne langt. Dyper 2. 80. 3 høyre. 4 venstre, 30. 3 høyre, åpne rype 2 i veidelen. 40. 3 venstre, hold inne. Ned 40. 4 høyre, åpne. 60. 1 høyre til 2 venstre. 40. Grønn i 5 høyre. 40. 3 venstre. Dyper 2. Hold inner. 30. 3 høyre. Hold inner over krøn. Ned 30.
3, høyre. 40. 3, venstre. 40. 5, høyre. 40. 2, venstre. Halvveis. 40. 4, høyre. 60. 3, venstre. Åpner lang. 5, høyre. Over 2, grønn. 150. 5, venstre. 120. Varning. 5, høyre. Overhopp. Hold inner. Kings over 130. Usynlig. 1, venstre. 2, høyre. Halvlang. 1, venstre. En høyre lang. 50. 2 venstre. 60. 3 venstre. 40. 2 høyre. Åpne lang. 60. Kort 3 venstre. Hold inner. I 2 høyre. 60. 5 venstre. Over grønn. 120. 2 venstre. Åpne dyper. 40. Kort 2 høyre. Til. Kort 4 venstre. 50. 2 høyre. Åpner halvlang. Dyper 3. 50. 3 venstre. Åpner lang. 80. 2 venstre. 40. 3 høyre. 80. Venstre, lang. 50. Lite grønn, ned 40. 3 venstre, hold inner. 2 høyre, over vekk, åpner. 50. 2 venstre. 3 høyre, over grønn, dyper 2. 50. Kort 4 høyre. 40. 4 venstre. 2 venstre ned til grønn. 50. 4 høyre. 50. 5 venstre. 60. 3 venstre. Hold inner. 40. 5 høyre. Til grønn i 5 høyre. 50. 6 venstre. 50. Varning. Hopp i 5 høyre. 60. Varning. 3 venstre. Hold inner. I kort 4 høyre. Ja. 4 venstre. 6 høyre. 60. 6 høyre. Overløp. 1,60. 3 høyre. Det holder inner over krøn. Ned opp, 220. 3 venstre, åpne dyper 3. 40. 3 høyre, hold inner til 3 venstre. Kings over 150. 3 høyre, halvlang, dyper. 50, 3 venstre, hold inner, åpner. 50. 3 venstre, hold inner. Til 6 høyre, over litt grønn. 130.
høyre, 40. Grønn, 50. 4 venstre. 50. 3 venstre. 40. 4 høyre. 50. 4 høyre. 4 venstre. 40. 2 høyre. 70. Kort strekk høyre. 30. 2 venstre. 2 høyre. 2 venstre. 2 høyre. 40. Kort 3 høyre. Hold inni. I 6 venstre. Til kort 5 høyre. Til 3 venstre. Åpne dyper over løft. Hold inni. 140. 5 høyre. 40. 2 venstre. Til 1 høyre. Hårnål venstre veiledet. Ja. Opp
må jeg bare fire litt, altså. I og med at det låter så fort jeg bremser. Ja. Til høyre. 40. Tre venstre åpner. 150. Seks venstre, 60. Seks høyre, 150. Hold midt over to grønn, 160. Seks venstre, seks høyre. King ned. Over 280. Fire høyre. Til tre venstre, hold inner. Til kort fem høyre. Til fem venstre. Til fire høyre, 60. Seks venstre, 40. Fire høyre, til fem venstre, dipper to, lagt i åpner, 120. Fire venstre. 50. Fire høyre, 60. Varning, kort fem venstre, i fire høyre. 150, over mål. Tre høyre, hold inner. Det her. Jeg må litt på. Jævlig bra, Elisa. Jeg kjenner at det er sånn her litt første skrittmeter. Det er bare, jeg må fort. Ja. Jeg slipper det. Ja, har du fått det når du ikke gjør? Ja.